Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se spesielt på kommunismen i Sovjetunionen og etter hvert også stalinismen. Og dette her inngår i en serie av kompetansemål som vi kaller altså 'Reflektere over hvordan ideologier og tankesett på 1900-tallet og fram til i dag har bidratt til undertrykkelse, terror, folkemord som holocaust'. Nå skal vi se på utviklinga i Sovjetunionen. Bolsjevikene kom til makten gjennom et statskupp i 1917, oktober, men de sto overfor en del utfordringer. I flere europeiske byer så fantes det revolusjonsforsøk etter første verdenskrig, men det er i Sovjetunionen at dette på en måte blir beseglet, da. Og det er bolsjevikene ved makten vi skal se på nå. Og hva skjer? Jo, bøndene, som da har blitt lovt jord, de tok gjerne saken i egne hender og krevde at tsarens og kirkens jordbruksland skulle deles ut med, altså til bøndene da, med, uten motytelser. Og det måtte bolsjevikene på en måte akseptere, og skrev da ut et jorddekret i 1918. Arbeiderne, som for så vidt er kjernen i selve den russiske revolusjonen, de var jo opptatt av at arbeiderkontrollen skulle sikres i de ulike fabrikkene. Og dette her skjedde på så vidt raskere enn det bolsjeviklederne hadde tenkt seg, men de måtte bare akseptere at arbeiderne tok kontroll over bedriftene. De var for så vidt litt på etterskudd, fordi at vi er fortsatt i en revolusjonære tilstander, og det er stor, kan man si, kaos i Russland. Og tanken deres var jo, altså Lenins tanker og bolsjevikenes tanker og planer, var jo at dette skulle utløse, altså verdenskrigen i seg selv, da, skulle utløse en verdensrevolusjon, og de skulle da på en måte være fanebærere i den saken. Men det skjedde ikke. Men det var det man bygde hele revolusjonen på, da, eller i hvert fall Lenins versjon av det. For revolusjonene i 1917 i Russland, og da spesielt oktoberrevolusjonen, det skapte jo for så vidt da en borgerkrig i Russland. Problemet har ikke løst. Og de må levere på det de har solgt inn da, til folket. Og det blir da en borgerkrig, som dere ser på kartet på høyresiden, som jeg skal kommentere litt seinere. Altså, det består av de hvite armeer. Og det var da, jeg kan si, alle som var med ulike grunner, da, var imot da at bolsjevikene skulle styre landet og det de gjorde da gjennom dette statskuppet. Men det var på en måte forskjellige sosiale lag, og det var forskjellige politiske partier som for så vidt sto bak det, da. De her fikk støtte av USA, Storbritannia og Frankrike. Og hvis dere ser da på disse angrepspilene på kartet, så er det på en måte da i nord, fra øst, sør og fra vest, så er det da kamper mot det området som bolsjevikene kontrollerte. Den røde armé, som da er leda av Trotskij, Leon Trotskij, og for så vidt styrt politisk gjennom Lenin, de befinner seg på en måte i kjernen av det russiske kjerneområdet. Og det besto av da bondesoldater og for så vidt altså arbeidere, de som støtta kommunistenes forsvarskamp da mot ulike hvite styrker. Så på det mest kritiske så var det da kun det røde området som på kartet som etter hvert da det vi kaller kommunistene behersket. Men hva avgjorde krigen? Jo, i hovedsak så er nok
misnøyen mot tsarregimet så stor, og kanskje man tror kanskje litt på da, i hvert fall de innledende faser, altså hva bolsjevikene vil med Russland. Da. Så som man kan si, sånn veldig generelt, altså med støtte fra arbeidere og i det minste velvillig nøytralitet fra bøndene, var den røde armé i stand til å nedkjempe de ulike arméene en etter en. Altså de var for så vidt splittet, og det den splittelsen som på en måte det utnyttes. Og når Første verdenskrig er over, så er jo også si, franske, britiske styrker i nord, da, og amerikanske, de er kanskje litt mindre interessert i den konflikten nå, annet enn å knekke selve revolusjonsideen og bolsjevikenes makt. Da. Så når vi kommer på nyåret i 1921, så er bolsjevikene på en måte seierherre og på en måte styrer Russland. Og året etter så dannes da Sovjetunionen. Og den symbolet der, altså hammer og sigg, det skal da representere både bøndene og arbeiderne da, gjennom hammeren. Og hva er nå da Sovjetunionen? Jo, det er jo da en union av sovjetter. Og det ble kanskje lovt mer enn det ble holdt. Det var jo kanskje et krav om at ulike nasjonale minoriteter i Russland skulle få selvstyre og på en måte slutta seg til union, men da med selvstendighet, så kan man vel si at utviklingen førte fram til at de ulike sovjetrepublikkene ble svært, altså deres makt ble svært begrenset. Og kjernen i dette er Kommunistpartiet. Og ideen om at dette lederskapet, eller arbeidereliten, den skulle lede da de store massene til det klasseløse samfunnet. Altså det hadde veldig tiltro til seg selv da, som ledere, men vi skulle også se at det blir voldsomme maktkamper om posisjoner i partiet. Men det skulle på sett og vis ikke forankres i folket, men det skulle på en måte, folket skulle formes slik at vi nådde det klasseløse samfunnet, og de alle fikk det bra da. Og i realiteten så det som Marx snakket om når han snakket om proletariatets diktatur, så skulle det være en overgangsfase. Og i realiteten så ble i hvert fall den russiske revolusjonen da aldri erstattet med det klasseløse samfunnet, selv om de på sett og vis erklærte det. Men det er partiet som styrer utviklingen. Det kan vi jo for så vidt si om de fleste revolusjoner. Fordi det vi ser er jo at selv i Lenins tid så blir all opposisjon innad og utad i kommunistpartiet, det ble nedkjempet. Alle typer avvik fra da partiledelsen, det ble slått hardt ned på. Så vi ser jo konturene av et diktatur ved dannelsen av Sovjetunionen. Og dette preger jo alle sider av befolkningen i det russiske samfunnet. Og maktmidlene var sensur, tvang og hemmelig politi, og på sett og vis de samme virkemidlene som tsaren hadde brukt ved inngangen til Første verdenskrig. Det ble brukt for å rettferdiggjøre da handlinger, og alle kan si, potensielle fiender av partier, de ble plassert i arbeidsleire eller dømt etter hva det passet da ledelsen. Tanken om at revolusjonen skulle spres, det endte også sånn mer internasjonalt i det vi kaller Komintern, som er egentlig den tredje kongressen for altså det internasjonale kommunist- og sosialistiske partier. Da. Og det er jo nå at Lenin og det sovjetiske kommunistpartiet forsøker å styre utviklingen. Og de lanserer disse Moskva-tesene i 1920,
hvor Sovjetunionen i realiteten skulle være altså lederne i den internasjonale kommunistbevegelsen. Og de stilte en rekke krav til medlemspartiene og hvilken kan si, politisk linje de skulle føre. Dette førte jo til en stor splittelse som vi ser veldig sånn tydelig gjennom mellomkrigstida. Altså mellom da ulike sosialistiske partier og deres syn på revolusjon som virkemiddel. Og nå får vi helt tydelig og klart fram at du har sosialister. Det er enten de revolusjonære kommunistene, som for så vidt støtter seg på Sovjetunionens praksis, og sosialdemokrater som forholder seg til altså vanlige valg, og at man blir representert i ulike nasjonalforsamlinger ut fra hvor mange stemmer man får. Nå skal vi føre inn en ny person, og det er da han som går under navnet Stålmakten. Lenin var jo allerede syk fra 1922, og til slutt så dør han av slag. Og da hardner si, kampen om altså blir hans etterfølger veldig i Sovjetunionen. Og til slutt så er det Josef Stalin som på en måte stikker seg hodet fram og manøvrerer seg liksom til topps i det sovjetiske systemet. Og hvis vi ser på det bildet til høyre her, da, så er jo dette et bilde som er tegna lenge etterpå. Og det vi ser veldig i Stalins tid, da, er jo for så vidt en omskriving av hans rolle i revolusjonen. Og på dette bildet her så er han jo på en måte nær Lenin. Og Trotskij, da, som kanskje var den naturlige etterfølgeren, han er jo mer eller mindre borte. Og han forsvinner jo veldig mye bort på andre bilder også. Og hvorfor? Jo, fordi at han hadde en posisjon. Han hadde for så vidt kontroll over partiapparatet og kontrollen over kan si, ledelsen i de ulike sovjetene rundt omkring i Russland. Og han manøvrerte seg og ga fordeler og litt sånn splitt og hersk politikk, som gjorde at han fikk støtte til slutt, da. Og spilte da andre potensielle motstandere enten ut mot hverandre eller fjernet disse som Trotskij. Og Trotskij og de som for så vidt fulgte hans linje, som var kanskje litt mer forankra i kan si, Lenins utgangspunkt, han ble jo sett på som en avviker etter hvert, og landsforvist. Han ble altså tatt av dage faktisk av Stalins agenter i Mexico i 1940 og drept med en ishakke fordi at han var en potensiell fiende for Sovjetunionen, slik Stalin fremstiller nå. Med Stalin så innføres kan si, partidiktaturet for alvor. Og du får en sterkere ensretting av hva Sovjetunionen skal bli. Dette bildet her er liksom litt spesielt, fordi at han til høyre der, da, som står nærmest elva, han spilte en rolle, lenge en rolle i å på en måte forfølge politiske motstandere og utradere ulike fraksjoner og potensielle fiender. Men seinere så skal han ha bli da stilt ansvar for det her fordi det passa Stalin. Så han forsvinner og innrømmer på en måte kontrarevolusjonær virksomhet og blir henretta. Men han forsvinner også ut av historien, for seinere bilder så er han fjerna. Fordi vi fjerner oss fra Marx' ideer. Altså selv om det blir solgt inn som det som er målet, altså at man skal få da det klasseløse samfunnet, så er nok det kun en utopi i Sovjetunionen. Og under Stalins ledelse ble da partiet et
Altså, det ble et partidiktatur, og de forhåpningene som det russiske folk hadde til demokratisk deltakelse, det ble satt til side. Og han lanserer da en idé om at siden da verdensrevolusjonen aldri skjer, så må vi lage det han kalte sosialisme i ett land. Det er hans hovedstrategi. Og det betyr at Sovjetunionen skal bli et sånt utstillingsvindu for kommunistiske land og vise verden at dette er bedre enn, kan si, kapitalismen. Og med det så hadde han da det som han kaller femårsplaner. Han sa noe sånn som at vi står 100 år tilbake for industrialiseringen sammenlignet med Vesten. Vi skal nå det på 10 år, altså komme på samme nivå. Og de gjennomførte da en sånn storstilt satsing på tungindustri, og dette skulle da ta igjen Vestens industrielle forsprang, og det her skulle gjøres koste hva det koste vil. Hvordan skulle dette finansieres? Jo, bøndene fikk aldri sin egen jord, men det ble da tvunget inn i det som heter tvangskollektiver. Altså, bøndene fikk ansvar av å drive jordbruket i kollektiver, og store deler av inntektene der skulle gå til staten, og forklaringen var at det skulle sikre både byene og hæren korn. Men i realiteten så var det veldig mye av de pengene her som gikk ut av landet, sånn at de kunne få, kan si, gjøre investeringer i tungindustrien. Så det er bøndene som må betale for den satsningen som Stalin iverksetter da. Nå snakker man gjerne om den røde tsar. For nå, når vi er ute på 30-tallet, så har han blitt i realiteten det. Og det gjør han gjennom det vi kaller den store terroren. Og det handler om å utradere alle former for kritikk av systemet. Og det gikk hardt til verks da, for å på en måte fjerne disse. De ble sett på som fiender av staten. Og det er akkurat under Stalin at det sovjetiske styresettet blir totalitært. Altså uten hensyn til folks personlige eller juridiske rettigheter. Nå går vi inn i det som på en måte vi ser på som det onde imperiet, da, sånn fremstilt fra i hvert fall amerikanerne. En måte er jo for så vidt å alle fengsla personer og andre, de blir dømt, og kanskje uten lov og dom, men og til tvangsarbeid, mer eller mindre. Og i 30-tallet da, så øker antallet som blir brukt i dette gulagssystemet fra 80.000 til 450.000. Så dette her er da tvangsarbeid av store deler av befolkningen som da må gjøre dette her. Og de bygger og tvinges til de mer eller mindre dør. Og bygger opp kanaler, industri, jernbane, altså overalt under streng kontroll. Og Stalin er nok det vi kan definere som paranoid, og frykten for da på en måte utenlandske spioner og for så vidt Vestens generelle motstand mot Sovjetunionen, det fører til store, kan si, aksjoner mot alle type kritikere av samfunnet, eller avvik. Og det her kulminerer med da det som kalles Moskva-prosessene. Og dette her blir filmet, og kan si sentrale personer i toppledelsen da, som kanskje ikke ville følge Stalin i alle sammenhenger, de ble tiltalt og dømt. Og de innrømte i hovedsak at de hadde da kontrarevolusjonære virksomheter mot Sovjetunionen.
Det her var gjerne trusler om å drepe barn, barna deres og familiene deres, og for så vidt også under langvarig tortur. Så de valgte på en måte å offre seg, men disse rettssakene ble på en måte brukt av Stalin for å på en måte vise at han var den sterke mann og stålmannen. Og det her samme skjedde jo for så vidt, også lignende prosesser skjedde i dag i de ulike republikkene, og det ble på en måte en sånn, nesten en sånn mytisk fremstilling av Stalin, persondyrkelse, og han hadde jo også kampanjer hvor han gjorde et anslag på hvilke personer som skulle ut for å innsette sine egne. Og det var en, etter hvert da, en sånn type ærefull stalinistisk dyd. Hvis man valgte å angi familie og slektinger, da var man en tro sovjetrusser da. Det forteller jo litt om systemet. Med det dere for så vidt har fått av kilder på da utviklingen Sovjetunionen under Stalin, så kan det være viktig å stoppe opp og stille seg dette spørsmålet. Hvordan tror du det var for den vanlige sovjetrusser å leve i Sovjetunionen ved utbruddet av andre verdenskrig? Forsøk å assosiere litt, og skrive ned de assosiasjonene du har fått. Sovjetunionen ble jo en del av andre verdenskrig, og fra sovjetisk side, eller fra Stalins propaganda, så ble jo dette sett på som en fedrelandskrig. Så han velger sine ord og sine kampanjer ut fra hva som passer han. Men som sagt, innledningsvis til 2. verdenskrig, så hadde han gjennomført store utrensninger i eget parti, men også i hæren, for de var også potensielle fiender av han. Så Sovjetunionen kom litt dårlig ut fra starten når krigen brøt ut og tyske styrker da på en måte er i ferd med å erobre sentrale byer i Sovjetunionen. Og det stopper jo for så vidt da med Stalingrad etter hvert da. Og når krigen for så vidt var et faktum da, så valgte Stalin da å klokelig nok da, å nedtone den der strenge kommunistiske retorikken, og heller nå spille på nasjonalistiske følelser i kampen mot fascismen. Så han snur seg for så vidt etter vinden, og følger ikke, han er nok en realpolitiker. Og ved kampene ved Stalingrad, så til slutt så klarer jo sovjetrusserne da, å beseire tyskerne. Og videre følger jo krigen, ikke sant? Det er jo da veien til Berlin, hvor man for så vidt ender foran Hitlers bunker, og at Sovjetunionen til slutt blir en del av seierherrene da. Men det her er ikke uten tap. Vi snakker kanskje om 10 millioner soldater som dør under krigen, og i tillegg så kan man si at ca. 24 millioner, altså ca. 14 millioner sivile dør også som følge av denne store fedrelandskrigen som føres mot fascistene da. Men som seierherre så kunne jo Stalin på en måte tre frem og bidro jo sterkt til å definere Europa etter altså ved fredsoppgjøret da. Og det han gjorde var jo å få innført denne buffersonen i Østeuropa, og i realiteten bidra til et jernteppe i Europa som var jo for så vidt til Sovjetunionens fall, altså et delt Europa. Stalin lever jo heller ikke evig, og når han dør da, du kan si fram til hans død, så fortsetter jo denne persondyrkelsen, men når han dør da i 1953, så blir det for så vidt igjen kaos inntil videre da. Men
Når vi kommer til 56, så kan man si han bildet til venstre her, altså Nikita Khrusjtsjov, han fremstår etter hvert som Sovjetunionens ansikt utad, da. Og i en hemmelig tale så skal han ha på en måte foretatt det vi kaller et delvis oppgjør med Stalins ugjerninger fra 1934. Utfordringen er at mange av de partiledelsen, de er jo selv en del av disse utrenskningene. Så det var kanskje et forsøk på noe oppmykning. Altså, dette gulagsystemet ble i hvert fall forsøkt både oppløst, og man hadde kanskje i hvert fall delvis mer forsonende tone utad, da. Men i realiteten så kan man vel si at noen omfattende reformer kom jo ikke på tale. Og det er først med Mikhail Gorbatsjov sånn på slutten av 80-tallet som begynner å, kan si, demokratisere da Sovjetunionen. Men det fører jo til hans fall, og for så vidt også Sovjetunionens fall.